landsmøte. Det var en god uttalelse du la fram, Frode. Jeg har bare en setning som skal gjøre han bedre. Når det gjelder haleproduksjon, så ønsker jeg en forsterkning. For vi opplever at vi har fått inn veldig mange nye aktører på sokkelen siste året. Vi har mange forskjellige og i lisensene, og lisenser har vært solgt en del. Det er ikke alltid at vi føler oss komfortabel med at alle er villige til å investere det som er nødvendig å investere, for å være sikre på at når vi stenger ned feltet, når vi går ut, så har vi virkelig tatt det ut. For det at i en sluttfase så kan det være veldig viktig å gjøre en del investeringer og ha muligheter til å gå inn og ta de brønnene for å treffe det som er. Og den bør presiseres, for vi mener allerede at vi ser enkelte som har lyst til å trekke seg vekk fra den. Så jeg har levert et forslag på den.